Det begynner å nærme seg skolestart, og med det nye klasser av elever som skal starte sitt læringsløp sammen. Mange elever er nok spente på hvordan det vil bli, og det er vel dere også. Hva er det dere er mest spente på forhånd, og hvordan forbereder dere dere til denne jobben? Ja, altså når jeg starter opp med ny klasse, så er jeg veldig opptatt av å bli. Og smile mye. Jeg prøver å bevege meg litt sånn mellom elevene, veldig sånn aktiv i klasserommet. Jeg setter meg ikke bak kateter, for eksempel, for det føler jeg jo markerer distanse med en gang. Så prøver jeg jo å lære navnet, og det er noe som jeg ikke synes er så lett. Noen lærer navn veldig fort, men til de klassene som jeg er kontaktlærer for, av og til har vi jo 100 elever, så jeg kjenner jo at det kan være litt slitsom, men til de jeg er kontaktlærer for, så går jeg veldig seriøst inn for det. De klarer jeg å lære den første dagen med navnelek. Stå i en sirkel, alle elevene skal si navnet sitt og gjøre en fysisk bevegelse. Og så skal nummer to si navnet til den forrige og gjøre den fysiske bevegelsen, og si sitt navn og gjøre en ny fysisk bevegelse. Okay. Og når alle har gått den runden, så skal jeg da ta alle sine navn pluss den fysiske bevegelsen. Og det klarer jeg. Og da får jeg applaus fra elevene, og det er veldig kjekt. Og flere elever, det går litt sport i det å klare det da. Og det som er viktig med navn, er jo at da ser vi elevene. Men jeg har vært i klasser der jeg har slitt med å lære navnet. Og det synes jeg er ganske utfordrende. Altså. Da driver jeg med sånne strategier inn i skoler, inn av klasselister, av og til bilder, og føler meg helt fortapt. Så det er noe som jeg prøve å bruke mye tid på i begynnelsen, for det er jo å skape en relasjon, å se eleven, ikke du. Ja. Jeg merker som relativt ung lærer da, at det har jo vært en utfordring, men det er jo der også jeg synes det er greit med å være ung, at jeg har muligheten til å relatere litt lettere med enkelte. Men noe av det jeg gjør første dagen er jo at, som de fleste andre, er navneleger, men jeg synes det er kjekkere å ha navneleger hvor du går gjennom både navn og noe de brenner for. Fordi jeg synes det er veldig viktig å se eleven på, identiteten deres er jo ikke den de er nødvendigvis i faget du har, men heller rett og sagt den identiteten de har ellers utenom, hva de brenner for utenom. Så når jeg ser eleven, så vil ikke jeg se en treer i pannen med tanke på at ja, du er en treer i faget mitt, men jeg vil heller se ja, skater, eller jeg vil heller se at ja, han holder på med dataspill, hun holder på med dans. Så allerede første dagen så prøver jeg å få på plass denne knaggen, om det er snakk om interesse og navn, og altså bare et annet bilde av hvordan eleven er. Og da får jeg samtidig litt sånn fokus på hva type elev er det. Det er den eleven som trekker seg litt unna, nysgjerrig, trenger litt sånn drahjelp for å bli kjent med andre. Og jeg har jo så store svetteringer etter en sånn dag, for det løper rundt og prøver helt å trekke litt og få alle til å komme godt overens. Altså, det er en hektisk dag, men det er også utrolig kjekt, synes jeg. Selv om jeg har så lang erfaring, så sover jeg faktisk alltid dårlig siste natten før et nytt skoleår. Ikke før planleggingsdagen, men før elevene kommer. Så det er en spenning der som alltid ligger der. Hvordan kan kolleger bidra til å ta ned den spenningen? Det er veldig bra hvis du har en sånn kollegial forhold at det er ikke altså det er høyde for å gjøre feil, men jeg kan le av det. Jeg prøver ikke å skjule at hvis ting har vært gått litt skeis. Så kan jeg bare gå til en kollega som sitter siden av meg og fortelle hvordan jeg har dummet meg ut, for eksempel. Og så kan vi lære det. Sånn at jeg tror det verste må være hvis du er en lærer som prøver å opprettholde en sånn fasade, at du fikser alt, gjør alt rett, og at du aldri går på en smell. For da kan jo fallhøyden bli veldig stor til slutt. Vi vet jo at læringsmiljøet har betydning for elevenes læring og trivsel. Hva har dere erfart har vært gode strategier for å komme i gang med utviklingen av et godt og trygt læringsmiljø helt fra starten? For
for å få et godt læringsmiljø, så må elevene være trygge. Sånn at det at de skal bli kjent som kontaktlærer, så synes jeg det kjempeviktig å ha fokus på det der med at de skal bli kjent og trygge på hverandre I løpet av den første uka. Så da har vi hatt litt, vi har faktisk tatt dem med på en liten sånn, de siste årene så har vi tatt dem med på en, bare rett ned I fjæra her nede, litt sånn bli kjent dag. Og vi har grillet og hatt litt quiz, og de har jobbet litt I grupper, og da har de fått beskjed om at ingen I løpet av den blir kjent seansen, så skal alle ha lært navnene på alle. Mange kommer og ganske stresset. Mange tenker bare at de skal ha gode karakterer, men jeg tenker at trivselen, hvis vi ikke trives og trygge, så lærer vi ikke så mye. Så jeg synes det veldig viktig. Og så understreker jeg vel relativt ofte at det meste godt nok. Jeg synes det litt viktig, for det mange som har mye stress. Det vel mange, spesielt ungdom I dag, og mange jenter som har veldig sånn prestasjonskrav som de setter til seg selv. Har du noen erfaring på hvordan du takler det? Ja, snakke med dem. Vi har jo elevsamtaler. Andre skoledag så starter vi jo med å ha elevsamtaler med alle elevene. Og da snakker vi litt om hvordan det har vært på grunnskolen. Og hvis jeg da får en følelse av at her det en sånn type flink pike eller noen som stresset for at de skal ha gode karakterer og sånn, så prøver jeg å snakke med dem om det I den samtalen. Kanskje legge vekt på at veldig ofte så opplever jo elever at de går ned I karakter når de kommer på videregående skole, så jeg forbereder de kanskje litt på det. Tenker litt sånn I perspektiv at du har lang tid å lære ting på, men at det viktig å senke skuldrene og kanskje se at vi ikke gode I absolutt alt. Så jeg prøver å snakke en del med elever som stresser I forhold til det. Og det understreker til klassen også hele veien at dette godt nok. Og så har jeg vært litt sånn perfeksjonist tidligere selv og opplevd noe stress knyttet til det, jobbet med meg selv og tenker at nei, vet du hva, dette her går helt fint. Og det synes jeg viktig å formidle til elevene, at hvis jeg da gjør noe litt uryddig, skriver hodet ditt på tavla eller finner ikke noen papirer eller noe sånt, så synes jeg egentlig det litt herlig. Så tenker jeg at da ser de at det fungerer allikevel. Og av og til så sier jeg, ser dere nå hvor kaotisk det her, men vi finner en løsning. Altså at jeg prøver å eksemplifisere at det fungerer selv om ikke alt liksom linet opp. Ta det ned. Når en ny klasse møtes, så ingen mønstre for samhandling lagt, og det det vi kaller et sosialt vakuum. Der vil alt som skjer ha betydning for hvordan elevene oppfatter hverandre, og oppfatter deg som lærer. Du satt som leder for denne klassen, men du avhengig av klassens tillit for å kunne utøve lederskap. Hva gjør du for å posisjonere deg for dette lederskapet? Det jo blant annet med å ha disse strukturene, de rammene, tenker jeg. Som når de kommer og de opplever at her er det ikke noe sånn vingling I forhold til at noen diskusjon. Vi vet hva vi gjør, at du setter en standard allerede den der første dagen. Og så tenker jeg at det viktig at de får oppgaver som de jobber med, både faglige oppgaver gjerne, hvor de må jobbe sammen I par eller små grupper, og at jeg går rundt og veileder, kan småsnakke litt, ikke bare bli der, og kan bli litt sånn, mingle litt med dem I begynnelsen, og litt småsnakk, og kanskje litt sånn, jeg er ikke så redd for litt sånn klapping på skulderen og sånn nå lenger, men litt sånn, at de føler at du litt personlig. Ja. Hva slags utfordringer har du opplevd I en sånn en prosess? Ja, altså du har jo, men det ikke så ofte, men du har jo av og til elever som usikre, eller som skal på en måte vise seg eller hevde seg på en eller annen måte. Og da gjelder det jo, da tenker jeg at hvis du åpner opp for en litt sånn mingle, at det ikke blir sånn at læreren står bare oppe ved katheteret og klassene der, men at du åpner opp for litt sånn sosialt samspill, så kan du gå bort og så kan du snakke litt, kanskje gi denne eleven litt positiv ekstra oppmerksomhet. Men det klart at noen ganger blir du tatt på senga, og du vet ikke helt
hva du skal si. Og jeg har jo opplevd at du har fått en sånn kommentar som bare har blitt hengende, som vi, ingen av oss kontaktlærere har visst helt hvordan vi skal ta, men da har vi bare oversett og så gått videre. Og latt som ingenting. Og det kan jo kanskje være en lur strategi noen ganger. La være å blåse det opp. Ja, la være å blåse det opp. Eller så har vi tenkt, han der må vi, eller hun der må vi ta og snakke med. Ja. Så det har jo også skjedd. At vi har sett ting. Men vi prøver ikke altså, å lage noe drama de der første dagene. Det prøver å unngå det, altså. Heller ta og få snakke med dem på tomannshånd, hvis vi ser noe. Gode relasjoner er byggesteinen i et godt læringsmiljø. Og relasjonsbyggingen starter med en gang klassen møtes. Det handler om dine relasjoner til hver enkelt elev. Du vet at noen elever trenger mer støtte og oppfølging enn andre elever. Hva gjør du da for å vise den enkelte at du bryr deg om henne eller han? Kanskje noe av det viktigste jeg fikk ut av min pedagogikkutdanning, det er å se alle elever i løpet av en dag. For jeg husker at når jeg hadde tog jeg min pedagogikk, så var det sånn at jeg hadde en praksisveileder som gikk rundt, pratet litt med alle, men så tog han alle på skuldrene. Og jeg var veldig sånn, ja, hva var hensikten? Altså, det føltes litt sånn unaturlig, for jeg tenker liksom, der er eleven, her er jeg, og så skal jeg holde en viss avstand og være profesjonell. Men målet hans var jo nettopp dette her, at du skal se alle i løpet av dagen. Alle skal komme på skolen og føle seg sett i løpet av dagen. Og det synes jeg, det er noe som har brenner seg fast i min hornhinne, og noe jeg prøver å følge opp selv også. Altså, det er viktige poeng i hvert fall. Jeg har en liten bok som elevene får lov å sette navn på. Da. Nå, av og til kaller vi det tenkebok eller refleksjonsbok, men sånn, i mitt hoved så er det en slags dialogbok. Det er bare en liten glosebok som vi bruker i fag og i egentlig til alt mulig. I begynnelsen så er det ofte sånn at kan du skrive ned noen linjer om hvordan du opplevde første skoledag? Ja. Er det noe spesielt du har lyst til at jeg skal vite? Og så leser jeg de. Det tar 4 minutter å lese gjennom de, for de skriver jo ikke så langt. Og skriver kanskje en liten kommentar, eller setter på en klister, eller noe sånt. Og så gjør jeg dette utover i året. Noen ganger faglig, og sånn. Men det som er fint med det er at jeg får en slags uformell dialog med eleven som, som jeg synes er verdifull. Og som jeg tror gjør at eleven føler at den blir sett. Så det er også noe som jeg gjør. I et godt læringsfellesskap er relasjonen mellom elever viktige. Dersom elevene opplever at de er trygge, blir respektert, og at andre elever vil dem vel, vil de være mer aktive, og det vil også øke læringen. Som leder av elevenes læringsfellesskap, så kan du påvirke relasjonene mellom elevene til en viss grad. Og basert på din erfaring, hvordan kan du allerede den første uken legge til rette for en positiv kontakt mellom elevene? Du kan jo ikke tvinge folk til å bli venner, jeg tenkte. Nå er de som begynner å bli voksne også. Men du kan gjøre dem oppmerksom på dette med at de skal være en god kollega. Altså, det bare krever jeg. Da kan du involvere deg selv også og si, jeg liker ikke alle mine kollegaer like godt, men du skal respektere folk og være en grei kollega, og du skal kunne sette deg ned med folk og jobbe sammen. Altså, det skal de bare gjøre. Og de kjøper den. Vi vet at en gruppe som skal fungere godt sammen må ha en felles referanse. De må ha et mål de opplever som viktig, og de må være villige til å bidra med det de kan. Elevenes felles referanse er utdanning, og læring er sentralt for å nå dette målet. Hvordan kan du bidra til at elever får en felles forståelse av at læring er noe de produserer i fellesskap? Jeg tenker at det handler om samspill og klassemiljø og trygghet. Så derfor så synes jeg det er viktig at elevene ser at de er en brikke i en helhet, og at vi sammen skal bli god. Ofte så er det jo møter vi på situasjoner der elever, altså de fleste vil bli god, og ikke alle ser verdien av at vi gjør hverandre god.
Så jeg snakker en del om at vi er forskjellige, og at vi sitter på ulike ressurser, og at vi kan dra nytte av det i fellesskap. Så de jobber ganske mye to og to. I begynnelsen diskuterer, skriver sammen i et felles dokument kanskje, for å styrke hverandre. Noen ganger sitter de sammen for å forsterke hverandre. Kanskje jeg har da delt inn med tanke på hvor de er faglig sett, og forsterker de hverandre. Andre ganger kan de supplere hverandre. Men jeg synes det er viktig å tenke på at de har et ansvar for at vi sammen skal bli gode. Når dere tenker på klassene dere skal møte nå til høsten, hva vil være målet deres for den første uken? Hva ønsker dere at elevene skal gå hjem med av tanker og forventninger etter de første dagene på denne skolen? Personlig så setter jeg et mål som mange andre lærere, at du kan navnet. Det mener jeg er veldig viktig. At du har en assosiasjon til dem hjelper jo enda mer i den sammenheng. Men så er det jo det at jeg vil jo at alle skal på en måte føle seg velkomne, trygge, og se samtidig at dette er noe kjekt, at dette kan bli spennende år. De begynner jo på et veldig viktig kapittel, for mye av valgene de tar nå er jo det som former løpet resten av livet.